Og så er vi siste omgang, og det er Tero Pitkämäki som nå er nummer fem. Abdelrahman hadde 83-14 før Vesely kastet. Og Pitkämäki stuper fram. Oi! Og får over 88 meter. Det var merkelig. En litt sånn tam konkurranse fra Pitkämäki fram til siste omgang. Og så plutselig får han full klaff her. Hvor langt ble det da? 88-62, og det er årsbeste i verden for Tero Pitkämäki, som har ligget langt tilbake. Lenge. Men som da møysommelig klatret seg.